Jeg flyr veldig mye. Og jeg er egentlig veldig glad i å fly. Jeg må alltid sitte med vinduet, for da kan jeg se ut på alle skyene. De ser så magiske ut. Man blir ganske inspirert av å se på skyer og av å fly. Så jeg skriver en del når jeg er på fly. Det er bare da jeg har tid for meg selv til å skrive det jeg føler for. Picture was a painting of you, and for a moment I thought you were happy, but then again it wasn't true. And all this time I have been lying, oh lying. Jeg møtte veldig mange folk på dette eventyret, og i starten var det veldig rart, fordi jeg var ganske ung da jeg begynte å møte folk. Jeg var sånn 16. 17, tror jeg jeg var. For a soft place to fall, and I kept running for a soft place to fall. Jeg elsker bøker. Det er noe av det beste jeg vet. Det er så gøy, for at du blir ikke sliten i hodet. Da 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 da. Da, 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 da. Becca, friendliest, most attentive, appreciative welcome to Aurora and Odd Martin. I've been looking for the Bye.